Å søke videregående skole kan være komplisert, uansett hvilket språk du snakker. Derfor arrangerer Hordaland fylkeskommune et informasjonsmøte for fremmedspråklige elever og deres foresatte. Det er veldig kjekt at så mange foreldre og foresatte kommer her i dag for å høre mer om de muligheter ungdommene deres har i den videregående skolen, og hvordan en videregående skole er organisert. Det med å kunne informere foreldrene på sitt eget morsmål, liksom. Det er kjempeviktig. På informasjonsmøtet får elevene en opplæring i det norske utdanningssystemet. De blir drillet i søkemetoder og får en oversikt over de ulike tilbudene. Som sagt, så er det mest vanlige for dere som har begrenset norsk kunnskap å gå inn i det som kalles for innføringskurs. Vi vet at systemet er komplisert for nordmenn, så da er det også rimelig å tro at det er enda mer komplisert for de som ikke forstår norsk. Ja, jeg tror det er mer bedre på noen kan ikke snakke norsk. Ja. Og så de har for eksempel tolker i dag, og så de er mer bedre til de må ha vett litt mer et information, sant? Ja. Og så de egentlig drittgøy på dem. Synes du dette er relevant, dette med det? At det er nyttig for deg? Ja. Ja. Det var mange interesserte deltakere, og spørsmålet stod i kø. Hva karakterer har du kommet inn i en utlandisk, for eksempel, hva karakterer de har trengt å komme inn i på skolen? Poengsummene som skal til for å komme inn i ordinære klasser, de varierer fra år til år. Og til slutt, husk at søknadsfristen går ut den 1. mars.